Hva er lønnsglidning? Lønnsglidning, det er den lønnsdannelsen som skjer, altså de lønnstilleggene som ansatte i virksomheten vår får i løpet av året, utenom den potten som blir satt av til lokale lønnsforhandlinger. Det kan være forskjellige måter det skjer på. Det kan være lønn ved, økt lønn ved tilsetting av grupper. Det kan være folk som har fått gjennomslag for et lønnskrav på 253, som rekrutterer og beholder krav, vesentlig endring. Det kan være at det har vært en økning av ansatte som er på lønnsstiger. For alle disse her som er på lønnsstiger, som får 1,1% lønnsstigning hvert år, uavhengig av potten, det genererer lønnsmasse som skjer på utsiden av den pengesekken som kommer oss til del i forbindelse med de lokale lønnsoppgjørene. Så samlet sett så vil det enkelt sagt si all den lønnsdannelsen som skjer, eller økningen i den lønnsdannelsen som skjer utenom den pengesekken vi får til lokale lønnsforhandlinger.